så veldig god grønn som jeg. Eller jeg så på henne. Bra! Bra! Oi! Der! Bra! Da har vi den gule, som ligger helt på slutten. Der. Og så tar vi den usynlige, som ligger helt på slutten. Bra! Så bra! Fint! Den var kjempefin! Diktig jente! Den var rett og fin. Den var perfekt! Perfekt timing også!